det er snart 7 år siden, at 69 unge nordmænd mistede livet, da højreekstremisten Anders Breivik gik i land på øen Utøya, iført politiuniform og bevæbnet med skydevåben og talløse patroner. Tragedien er stadig et blødende sår på det norske folks kollektive sjæl, og et sår, som formentlig aldrig kommer til at hele. Og derfor er det ikke overraskende, at tusindvis af nordmænd protesterede, da Netflix annoncerede en film om tragediens efterspil, instrueret af engelske Paul Greengrass. Greengrass har ellers flere fænomenale spillefilm på CV'et, som handler om ægte tragedier. Det er blandt Bloody Sunday, som skildrer massakren af samme navn på nordirske demonstranter i 1972, samt den uafrystelige og ufattelig autentiske United 93 om terrorangrebet i USA den 11. september 2001. Men samtidig med, at Netflix-film er i støbeskeen, udkommer der i denne uge en norsk film om tragedien, og dens titel er blot Utøya 22. juli. Filmen har naturligvis også været enormt kontroversiel på baggrund af emnet, men den har fået store roser både i Norge og i resten af verden, ikke mindst på baggrund af filmens super portræt af massakren. I et langt one-take følger vi de unge skrækindjagende oplevelser på Utøya, og filmen er baseret på vidnesbyrd fra de overlevende, og med en karaktererne og flere enkeltoplevelser er opdigtet af respekt for ofrene og deres pårørende. Filmens PR-kampagne har også været enormt respektfuld. Derfor er der ikke blevet udgivet en eneste trailer eller et eneste klip fra filmen. Vi kan faktisk kun vise jer denne plakat og et enkelt billede af filmens hovedperson, den 18-årige Kaja, som spilles af en fremragende Andrea Berntsen. Utøya 22. juli er instrueret af norske Erik Poppe, som er bedst kendt for at have lavet den delvis selvbiografiske Thousand Times Good Night med blandt andet Nikolaj Coster-Waldau, samt det historiske drama Kongens Valg med Jesper Christensen i hovedrollen. Og Movie TV mødte forleden Erik Poppe i København, hvor der slet ikke var nogen tvivl om, hvilket spørgsmål vi skulle starte med. Et af de første spørgsmål, der selvfølgelig opstår omkring en film som den her, det er det for tidligt at lave den her film? Så vil jeg gerne spørge dig om, er der nogensinde et rigtigt tidspunkt til at lave sådan en film? Og hvorfor var det et tidspunkt nu? Det første spørgsmål, som kom op i mit eget hoved, det var netop, om det er for tidligt. Men ved at gå ind og først registrere, at fokus om det, som skedde på Utøya, det, som skedde 22. juli, ikke længere handler om selve oplevelsen av ugjerningen og ugjerningen, altså, men alle de andre tekniske issuene. Hvordan skal vi bygge opp Oslo sentrum etter bomben? Hvor skal vi ha et minnested? Etter 7 år har vi enda ikke funnet ut hvor det skal være, og så videre. Om alle politifolkene og andre som kanskje ikke gjorde jobben godt nok, og så videre. Mange prosesser som har tatt fokus vekk fra det som skjedde. Så det samtidig som det også har dukket op en klar og tydelig fremvækst av en høyere ekstremisme generelt ellers og nyfasisme i Europa, gjør at ikke har vi tatt et oppgjør med gjerningsmannens holdninger, og det burde vi ha gjort. Og heller ikke blir de overlevende og de berørte lenger møtt med den respekten og den fokus og den hjelpen som de trenger. Fordi vi rett og slett har, vi har ikke glemt det, men de er skjøvet langt bak. Så det føltes viktig å ta tak i det og løfte fokuset og vekke vårt kollektive minne om hva det faktisk var som skjedde. Ja. Nemlig at det ble gjennomført et høyere ekstremt terrorangrep mot disse ungdommene, mot Norge. Og at vi må ta et oppgjør med de holdningene og tankene som ligger bak denne gjerningsmannen. Ja. Det har vi altså enda ikke gjort. Ja. Jeg synes også, det er enormt interessant, at filmen starter med at bryde den fjerde væg, og vi har Kaja, vores hovedperson, der kigger ind i kameraet og siger, I kommer aldrig til at forstå, I skal bare lytte. Som jo på en eller anden måske lidt føles som en indirekte kritik af dig selv som instruktør, at du kommer udefra, og det var de her mennesker, som var de eneste, der virkelig kan forholde sig til, hvad der skete og hvad der oplevede. Hvad var tankerne bag netop den kommentar? Altså du må gerne sige, at i det så ligger der to ting. Det ligger jo filmens fortællerperspektiv, som du selv siger, altså det handler om, at vi vil aldrig helt forstå. Men kanskje selv ikke ungdommen som var der ute kan heller nesten forstå. De kan jo bare beskrive opplevelsen, for de hadde jo opplevelsen av hva som skjedde. Men i det hele, hvordan dette kunne skje og så videre, vil vi kanskje aldri forstå. Og
Men det betyder også, at vi må søge kunskap og erkendelse. Vi er ikke færdige med 22. juli. Tværtimod, det er egentlig veldig lite vi ved. Vi ved mye om gjerningsmannen, men det er beskrevet kort og ganske svagt om faktisk alle disse ungdommens oplevelser. Mm. Det er som om ordene de har brugt ikke strekker til. No. Og det er der filmen kan komme ind. Der kan filmen ha en mulighed til at gå tættere på og gennem emotionalitet trække publikum ind i selve oplevelsen. Mm. Ikke bare ind i øjeblikket før skytingen starter, for filmen starter 14 minutter før, men så videre ind i skytingen og beskrive minut for minut de næste 72 minutter, ja, hvad det var som skedde. Og påføre publikum det gennem en eneste lang tagning, ja, ikke noget klip, ikke noget filmatiske greb, slik at man får en større tilstedeværelse. Du, ja, kan ligesom ikke flygte. Du kan ikke sige, ej, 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 dette er bare en film. Fordi for det første så er det ikke rigtig en film, det er noget andet end en film. Og det er en oplevelse, som faktisk hele tiden siger til dig, ja, dette er ikke fiktion. Jeg tænker, du har jo tidligere lavet nogle virkelig stærke film, altså, og mange af dem har også været meget intime karakterportrætter også. Mm. Men de har også været enormt filmiske på en måde, synes jeg. Altså Kongens Valg, Thousand Times Good Night med store flotte billeder, kendte skuespillere. Så følte du, at du var sådan klædt godt nok på som filmmager til at lave sådan en anderledes film som den her, der er meget mere sådan rå og cinema verité-agtigt, ja, nærmest? Altså, var det også lidt angstprovokerende? Nej, altså på et eller andet vis, så når jeg liksom virkelig begyndte at få et vis grep, forstå hvad de havde oplevet, så blev jeg også sinnet, jeg blev rasende. Og det sinne gjorde at jeg fik liksom lyst til at strippe denne historie ned, ta den helt ned, ta bort alt, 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 og bare sige, er det muligt at fortælle dette akkurat sådan som det skedde? Mm. Glemme filmspråk, glemme alt, men bare følge dette. Fortælle det så nakent og næsten vondt som det bare kan være. Og det er nok sikkert også et uttryk for at jeg har lyst til at flytte mig lidt fra de store filmene ind i dette mere nakne, brutale universet. Jeg liker jo den måten at fortælle på, og mellem mine spillefilmer så drar jeg fortsat ud bare mig og mit kamera til underrapporterte konflikter som Somalia, Kongo og Øst-Afghanistan. Og da er jo det egentlig den måten jeg beskriver en del af de episoderne på. Ja. At jeg er der, og kamera går jo. Det blir jo lange tagninger. Ja. Som ofte, jeg må jo klippe op. Men når jeg ser på de tagningene, så tenker jeg, dette er jo stærkere end hvad en spillefilm kan beskrive det at være i Afghanistan som. Ja. Så hvorfor ikke trække dette ind i dette? Ja, men der er jo hele tiden altså små kompromiser, man selvfølgelig også gør med sandheden på en eller anden led, ikke? Og jeg tænker også med A Thousand Times Good Night, som jo også er lidt selvbiografisk, men hvor det er Juliette Binoche, der spiller dig, altså hvor du ændrer dig selv til en kvinde. Og så her i Utøya 22. juli, jeg ved jo, der er jo mange, der er fiktive små historier og fiktive karakterer, men filmen så er baseret på rigtig vidnesbyrd. Hvor meget læner den sig op af virkeligheden? Hvor svær er den balancegang? Altså, det var væsentligt. Det var en mor, som når jeg var og præsenterte min tanke om at lage en film om dette, så kontaktede jeg støttegruppen og AUF, Arbejdernes Ungdomsparti, altså de som blev angrebet, tidlig, og sagde, jeg har en tanke om at vi bør vurdere at lage en film for at få fokuset tilbage til oplevelsen, til ungdommene og til deres offrene. Og da og det møtte jeg positivitet på. Når jeg stod der og presenterte det for den støttegruppen, så var det en mor som henvendte sig til mig etterpå, at når jeg skulle gå derfra, så sa hun, jeg vil bare fortælle en ting. Hvis du under noen forutsætning tænker at pakke dette ind i lidt sentimentalitet, eller tro, håb og kærlighed, i stedet for at faktisk fortælle hvad som skedde der ute på øya. For det som skedde der på øya, det var nemlig at mennesker blev dræbt. Det var at min datter blev dræbt der ute. Så om du vælger sentimentaliteten og ikke det faktiske det som skedde, hvis ikke du skildrer at mennesket blev dræbt der ute på øya, så kommer jeg aldrig til at tilgive det.
Og det hun sa, det var nemlig da så vet du, for det hun sa var at hvis ikke du skildrer dette så virkelighetsnært og troverdig som du bare kan, så er det feil. Så det gjorde at jeg satte sammen en gruppe med av de overlevende ungdommene, som ble med som mine konsulenter hele veien, under manus, under prøvene med skuespillerne og under opptakene. For å gjøre dette så absolutt virkelighetsnært som vi kunne. Og så, ja, fikk hun se filmen etterpå. Hva var hennes reaksjon? Og ja, hun har sett den, og jeg må innrømme at jeg var jo veldig nervøs. Ja, selvfølgelig. For det var jo som en slags løfte jeg lovet henne å gjøre mitt beste for det. Men hun både så filmen og ble positiv og glad for filmen. Hun har sett den nå flere ganger, hun har hatt med seg mer av sin hele familie. Og uttrykker at hun ser at filmen ikke bare har en funksjon for henne og for ungdommene i å fortelle alle oss andre hva det var som skjedde. For det er så vanskelig å beskrive det. Men også at filmen har en del av dette raseri og sinne i seg som hun fortsatt har. Så det ble på mange måter til noe av det viktigste for meg, at denne filmen er jo ikke for henne og for ungdommene. Den er jo for alle oss andre som ikke vet nok. Ja. Men det er jo en film om dem. Ja. Så hvis ikke de hadde gått god for prosjektet, så ville det blitt feil. Ja. Andrea, som jo spiller hovedrollen i filmen, som spiller Kaja, hun er jo helt fantastisk. Jeg har jo aldrig set hende før, men hvordan fandt du hende? Og var det sådan et af de der øjeblik, hvor det åbenlyst helt fra start af, at det er den rigtige person? Ja, altså, castingen til denne filmen var jo krævende, fordi at fortælle alt i et billede betyder, at du må finde skuespillere, talenter, som er så stærke, at de klarer at gøre dette som et teaterstykke. Jeg kan ikke gå ind undervejs og hjælpe dem. Det er filmet i et. Så det betyder at søge over hele Norge efter ukendte skuespillere. Det var flere fra Skam, som ønskede at blive vurdert, men jeg sa at det fungerer ikke. Jeg kan ikke ha noen kjente ansikter der i det hele tatt. Nei. Når jeg fant Andrea, så opplevde jeg, altså ingen har gjort noen filmting før. Nesten ingen har vært på en teaterscene eller noe som helst. Andrea har vært på noen skoleteater, men ikke noe annet. Så handler det om å få et talent. Altså når jeg så hva hun gjorde, så trodde jeg at hun kunne være i stand til å få det til. Men hun måtte jo bli med inn på en liten reise i å forstå hva skuespill er og filmskuespill er. Men det som dukket opp mens vi jobbet utover sommeren gjorde at jeg bare ble, jeg tenker, wow, dette er altså, hvor ofte ser man et sånt talent? Så, og det var så spennende, for når vi viste filmen i Berlin, så kom jo reaksjonen, altså hun har jo fått stående ovasjoner over hele verden omtrent. Og når The Times og The Guardian skriver at deres sjefskritiker sier at jeg har vært på denne festivalen 25 år. Jeg har sett alt. Kun noen få ganger gjennom disse årene så har jeg sittet og sett en person. Ja. Og så har jeg sett, dette er et definerende øyeblikk. Denne personen kommer jeg til å se i årene som kommer. Ja. Og det kjente jeg når jeg så Andrea Berntsen skrev det i The Times. Ja. Og jeg tenker, ja, det er jeg helt enig i. Ja. Vi har noen sånne talenter i skandinavisk film, men vi har ikke mange. Det er også interessant, som du siger, at filmen har fået stående bifald overalt i verden. Den har også fået en rigtig god modtagelse i Norge også. Hvor der jo så til gengæld var jo rigtig store protester mod den her amerikanske film, der også blev lavet til Netflix. Har det også noget at gøre med, at det er en amerikansk produktion, en engelsk instruktør, der kommer ind udefra? Er det også lidt til dels, fordi man tænker lidt, at det er kun en nordmand, der reelt kan gå ind og lave en film om den største norske tragedie? Eller hvordan kan det være, at reaktionen er anderledes? Eller er det også fordi, at som jeg forstår det, så handler den mere om efterspillet, og den fantastiske skuespiller, ham for Oslo 31. august. Anders Danielsen. Ja, som spiller Breivik. Er det temaet, eller hvad er det, der gør, at reaktionerne er så forskellige, tror du? Ja, hva er grunnen til reaksjonene på Netflix-filmen? Jeg skal ikke gå inn og kommentere det noe særlig mer. Jeg kjenner ikke så godt til den filmen. Men det er interessant fordi jeg mener med all respekt at enhver film som skildrer 22. juli vil både måtte tåle kritikk og bør få kritikk.
altså for at man bør se på det med et kritisk blik. Jeg var også forberedt på det, og underveis i projektet, før folk kendte til hvordan filmen skulle løses og hvad den skulle handle om, fik også kritik. Er det for tidligt, og er det rigtigt, og hvorfor? Nå som filmen har kommet, så forklarer filmen selv hvorfor, og at det føles som det var rigtig tid. Også det fordelen selvfølgelig at den forteller om ungdommens historie. Det Netflix-filmen beskriver er jo i mye større grad Breiviks historie. Det er jo, vil jo være gjenstand for konflikt. På den andre side så må vi huske på at Paul Greengrass er en fantastisk filmskaper som har laget utrolig sterke ting. Så jeg både håper og har tro på at det vil også bli en veldig sterk og sannsynligvis også en viktig film for oss. Men det var kanskje fint at det var denne filmen som kom først. Fordi vi vet jo veldig mye om Breivik. Det rare er at vi vet mye mindre om ungdommene. Fordi de har hatt problemer med å artikulere. Det er som om ordene ikke har klarer å beskrive hvordan det var. Det er som om de bøkene som er skrevet ikke har klart å beskrive det. Og så kommer denne filmen, og plutselig så sitter folk og sier, wow, var det sånn det var? Ja. Og igen i forhold til det her med skildringen af sandheden, fordi der er jo sådan nogle greb undervejs, der også føles lidt filmiske. Det her med, at vi følger en hovedperson, der har en søster, som forsvinder, og som møder den her fyr i starten, som jo er lidt hooked på hende, og så møder de igen hinanden til sidst. Har det også alt sammen sådan rødder i sandheden i virkeligheden, eller har det også været sådan lidt med for lidt at styrke sådan lidt indlevelse, eller er det helt reelt? Nej, ved du hvad? Det som jeg sa veldig tidlig når jeg hentet inn Anna og Siv til å bli med på manuset, at de skulle skrive manuset, det var jo at vi skal lage noe som en antifilm. Vi skal altså rett og bare snakke med disse menneskene. Vi skal lese oss opp og få et godt bilde, så presist bilde som mulig av hva som skjedde der ute. Og så skal vi glemme alt vi vet om struktur. For det sitter jo i vår rygg. Men la oss glemme det og bare beskrive ting som det var. La oss høre og la oss hente disse tingene inn og putte det inn. Slik at på en måte så er det jo et manusarbeid som skal gjøres. Man skal jo forvalte dette og så skal man lage en fiksjon. Men på en annen side så skal den fiksjonen bare reflektere og speile helt eksakt hva vi har hørt. Så det at det var veldig mange søskenpar der ute, det var veldig mange. Og at veldig mange av de historiene om de er som den i filmen, altså at den ene døde, den andre, de aller fleste var jo fra hverandre. Ja. Så det at du måtte finne søsteren, det hørte vi stadig. Og det at det var kjærlighet i luften på en sommerleir med unge mennesker, selvfølgelig, det er jo det ute jeg handler om. Det handler om treffe mennesker, det handler om å være på det fineste stedet i verden, og det handler om at en del av ungdommen, ganske mange, er også politisk engasjert. Men det er også noen som bare drar dit for å sjekke jenter eller sjekke gutter. Så det vi ønsket var å bare fange så godt som mulig, på godt og på vondt, hvordan de var, hva de sa til hverandre, konfliktene, diskusjonene, at noen sang for å prøve å ta vare på de andre, det gjorde de. At noen brukte humor midt i dette dystre øyeblikket, det gjorde de for å ta vare på hverandre. Dette valgte vi bare å bruke en til en. Ja. Men jeg tænker også, altså, har der ikke også været lidt en fare i det der med at gøre det som et one take? Fordi vi har jo de her filmstrukturer liggende i hovedet på os alle sammen. Ikke? Vi ved alle sammen godt, at der er klip, og kameraet flytter sig, og der er en ny scene, der starter, og der er en ny location, og skuespillerne, og så er der reverse shot, og alle de her forskellige ting. Så det der med, at vi lige pludselig ikke får de opbrud, det er jo noget, vi ser så sjældent, så var der ikke også en eller anden frygt for, at vi i stedet bliver mere bevidste om kameras tilstedeværelse, og at filmen afviger fra sådan de typiske filmkonventioner, som vi har en forestilling om i hovedet. Ja, men jeg kan overføre til en helt anden problemstilling. Det interessante nu er, at folk siger, men hvorfor kan du ikke vise noget klip fra denne filmen? Jo, fordi at det bare tager et udsnit af denne filmen og vise 1 minut af 50, da ser det ud som en genrefilm. Ja. Det kan se som en horrorfilm. Ja. Det er først når du ser helheten, at du skjønner, dette er det motsatte, dette er noget helt andet. Dette er en film, jeg ikke har sett før. Så å forsøke å forstå virkeligheten har vært utfordrende, men det føler jeg at vi har fått på plass. Nå
når ungdommene nå ser filmen, så sier de at det er som har vært på øya. Men det er også en film som måtte bryter da, med reglene, ikke sant? Den slutter på en helt annen måte enn en heltehistorie skal slutte. Den har en annen utvikling. Og det synes jeg på mange måter var nødvendig, skulle vi få dette til. Det er også rart, for sjangerfilmer bygger jo på virkeligheten. Så ser en horrorfilm, har vi scener innimellom som kan ligne på scener i denne filmen. Ja. Når hun plutselig gjemmer seg inn i telt, og så hun hører skritt på utsiden, så kunne de si at den scenen er tatt rett ut av en horrorfilm eller sjangerfilm. Ja, men det var det de opplevde. Ja. Så, men på den andre side så har vi bare tenkt, la oss bruke det vi har funnet og det de har beskrevet. Ja. Så vi måske gerne høre til sidst, nu hvor du jo er en norsk instruktør, som bor i Norge, og som har været der altså, i de sidste mange år siden tragedien. Hvad er dit indtryk af ungdommen nu i Norge, og hvordan har den udviklet sig igennem de sidste 7 år? Er den blevet mere håbefuld, mere pessimistisk? Altså, hvordan ser ungdommen ud i dag og i kølvandet på hele den her tragedie, som skete for 7 år siden? Altså, når voksne mennesker, eller folk i min generation, kritiserer ungdom for ikke være engasjert og opptatt av samfunnet på en sånn måte som vi var når vi var unge, så mener jeg at vi tar feil. Ungdom er like engasjert, like opptatt av verden, av håp, av det ansvaret vi hver og en sitter på i å gjøre dette til en bedre plass. Utfordringen er åpenbare. De er store, ikke sant? Først og fremst på miljø, men også innen politikk, naturligvis. Fordi vi er inne i et øyeblikk nå i vår historie, ikke bare i Norge, i Danmark, i Europa, men i store deler av vestlig verden, hvor vi er inne i sånn politisk lite sånn frostsjokk. Ikke sant? Vi har en politisk retorikk vi aldri har sett før, som er kjølig og kynisk. Vi har politikere som nå plutselig dukker opp i Danmark og i Norge, som uttaler seg på en måte som vi aldri har sett før. Det er klart at dette er jo ting som ungdommen også er opptatt av. Ikke sant? Vi ser jo rett og slett maktmennesker som bruker et språk som mobbere på skolen bruker. Og som vi som foreldre har sagt at sånn snakker man bare ikke. Og så plutselig så er det maktmennesker. Ja. Så det må vi jo sammen stå på. Men jeg opplever at ungdom er veldig engasjert. De bærer et samfunnsansvar i seg. Så den kritikk som kommer fra min generasjon, den er jeg helt uenig. Jeg har jo døttere på den alderen. Jeg ser hvor at deres måte å engasjere seg på ser annerledes ut enn det jeg gjorde. Ja. Men det er klart at de er veldig opptatt av dette samfunnet. Ja. På sin måte. Ja.